Hva er himmelen på her? Ja, det var på hjørnet, ja. Takk skal du ha. Vegard, hvor var den? Nei, jeg sa på hjørnet her, sier han. Jeg ser ikke. Der, du har tatt her om fekte, da. Nei, bare slapp av, gutter. Jeg skal finne det. Ja. Det er riktig her. Hei. Hallo! Jeg lever jo av å spille i Backstreet Curve, så jeg har jo ikke gjort noe annet. Men hver gang jeg fikk tilbud om fast jobb, så slutta jeg med en gang tilfelle Backstreet skulle ut på noe. Sånn er det bare. Vi er bare en guttegjeng som spiller rockerband, som liker, som elsker rock'n'roll. Og damer, og øl, og alt det gode i livet. Det du hører på Jernverket! Hva er den snåleste tingen dere har fått opp igjennom da? Ja, kjønnssykdom du aldri har. Hva er det da? 49 år på dritt. Du har sånn som dere. Du skal alltid på scenen, uansett hvordan form du er i og sånn. Da er jo klart det at det er mye enklere å ta seg noen drammer eller whatever. Nybanen er sånn. Den er sjelden. Rock. Den viser igjen. Byr å spille dekk med en gang. Jeg står sånn. Skjønne, du stoppet meg alt. Jeg gjorde det for ikke. Få pass. Det nå skal vi i hvert fall til Schweiz. Vi har svære i den bitte lille landsbyen der, vet du. På Motamal, eller Matamul, eller hva faen den byen heter. Rock'n'roll, you're welcome, Backstreet Girls. Mayor in the town. You have to live up to this rock'n'roll legend spirit. This will be fucking awesome. Are you fucking ready? You fucking rock and roll!